Heisan og velkommen til Mosjøen I dybden. Jeg heter Susi Ulvang, og I dag så tenkte jeg at vi skal gå litt inn I hva som kommer til å skje fremover, hva det her, og hvem jeg for dere som ikke kjenner meg. Jeg heter da Susi Ulvang, jeg født og oppvokst I byen Mosjøen. Jeg har ikke alltid bodd her, jeg bodde I Oslo I 9 år, flyttet etter videregående for å følge drømmen. Studerte dans, tok en bachelor I dans med pedagogikk. På Norges Danshøgskole. Deretter studerte jeg hiphop som min hjertesak. My passion, my love. Jeg bodde I Oslo I cirka 9 år, helt til jeg plutselig kom flyttende tilbake for snart 2 år siden. Og hvis dere lurer på hvorfor? Jo, fordi jeg fikk et fantastisk jobbtilbud I Vefsn Kulturskole som dansepedagog. Så der jobbet jeg den dagen I dag. Jeg har masse fantastiske elever, masse fantastiske kollegaer. Jeg stort trives. Beste jobben ever. Jeg flyttet tilbake for å fikk det fantastiske tilbudet. Og jeg tenkte, nå det på tide å gi litt tilbake til Mosjøen I forhold til dans. For det var jo her min reise startet, og drømmene mine. Det var Mosjøen som fikk meg til å gå etter drømmene. Men så tenkte jeg at jeg har lyst til å bidra enda mer til byen. Og tanken slo meg. Podcast! Yes, bro! Perfekt! La meg prøve. Jeg har aldri gjort en podcast før. Aldri hatt en podcast. Aldri vært med I en podcast. Jeg har sett på en podcast. Det har jeg. Men jeg kan ingenting om det, egentlig. Dette helt nytt for meg. Men jeg elsker å lære nye ting. Gå ut av boksen, ut av komfortzonen. Og så elsker jeg å feil. Det kommer til å gjøre masse, masse feil. Men det sånn vi lærer. Vi lærer hver dag. Så dette skal jeg bli pro I. Så det som kommer til å skje at jeg... vill få gäster ifrån Mosjøen eller folk som har bodd I Mosjøen för men har flyttat ut av Mosjøen kanske någon som är på besök I Mosjøen för att höra vad de syns om byen våres. För jag vill bli känd med folken som bor här. Så vi ska gräva och vi ska gå in I djupet när vi blir känd. Och så vill jag lära mer om byen för jag vet sinnssykt lite om byen min att den nästan är lite flaut. Så vi ska lära massa nytt. Och det här är en podcast för Mosjøen, av Mosjøen. Jeg vil at vi skal gjøre det her I lag. Jeg vil at alle skal bidra. Og hvis du lurer på hvordan, jo, du kan kommentere. Hvem vil dere ha som gjest? Hvem vil dere vite mer om? Hvem vil dere høre mer om? Hvem dere nysgjerrig på? Hva finnes I byen vår? Hva betyr byen for oss som bor her? Og for de andre som på besøk? Kanskje du har en historie du har lyst til å fortelle? Da det bare kommenter. Kanskje du blir min neste gjest. Og dette var en liten introduksjon om meg og hva som kommer til å skje, og hva målet med dette. Hva det her? Så hvis du har noen spørsmål, så vet du hva du skal gjøre. Det bare kommenter. Send meg en melding på Instagram hvis det en annen du lurer på, så vil du få svar. Så bare la oss gjøre dette I lag. Let's do this together. Yeah, yeah. Da håper jeg at du følger med på min første episode, som kommer veldig snart. Og jeg gleder meg. Dette blir jo amazing! Jeg så stoked! Så da sier jeg bare, vi ses. Vi høres. Peace out. På gjensyn. Bye!